Okay. Skal ikke drøye introen, fordi mennesker har bada før. Når jeg ser faktisk på noen av de gamle videoene mine, så hadde jeg faktisk ett minutt med sånn vibing. Ja, jeg syntes det var gøy da, men mennesker hata, så jeg måtte roe litt på den. Hva skjer, folkens? Jeg heter Lysen, og det er ikke du, så følg med nå. Er jeg helt ferdig? Jeg er helt ferdig, holder noen planter fra Cali. Tar det helt tranquilo med en baby. Baby passer meg dumt opp og bandy. Negeren av halsen, alltid shorty med på dansen. Du vet jeg smakker den ausen, jeg er en pausen. Jeg tar null sjanse, flytter med norsken. I dag skal vi da reagere på Unge Berit 1948 freestyle. Musikkvideo på YLTV. YLTV, dere kommenterte at invitasjon kommer, men ey, vær aktive liksom. Jeg venter, og jeg skal ikke gi meg. Så folkens, jeg prøver å komme inn på reaction-videoene til YLTV. Bare hjelp meg, kommentere på videoene deres at jeg må være der. Jeg må komme der. En ekte person må komme der, ikke sant? Kan ikke gå rundt og være så, hva heter det, positiv og si sånn, ja, den sangen var bra, når du ikke mener at den er bra. Her er vi ærlige, 100%. Let's go. Jeg skulle også egentlig reagere til MLX, han der tyske duden. Men ja, jeg hørte litt av den, og da tenkte jeg, det passer seg ikke på denne kanalen. Så hvis folk er sure på grunn av det, beklager. Livet er hardt. Da går vi på, da bare starter vi. Unge Berit, 1948, freestyle på YLTV. Musikkvideo, let's go. Vi skal ikke snakke mye mer. Husk å abonnere. In the past week, more than a quarter of those killed in Gaza have been children. Okay. على عهدي على ديني على أرضي بتلاقيني أنا لأهلي أنا فتيهم أنا دمي فلسطيني أنا دمي فلسطيني يا Tror du vi kom oss ut av hjemme for å nøye oss med matrester? Hovedmålet var hovedmåltid og alt etter. Mange av de ga etter, men for oss så var det aldri nok, for vi var sultne på noe, ikke matmetter. Ser de stemple meg som antisemitist, for jeg sier fuck Israel og fri Palestin. Men vil du høre ironi? Det at vi ble undertrykt av de samme alle gråt for under andre verdenskrig. Navnet er Beirut, men hjertet mitt slår for Gaza. Hjertet slår for kidsa som finner familien gravlagt. Noen gleder seg til Trump forsvant, som om han nesten skulle endre side. Fortsatt samme dritten, alt er planlagt. Prøver å gå inn i meg selv. Forsvar, de bomber landet og kaller det for selvforsvar. Hvem er offeret? De elsker å ta den rollen. De benytter den volden. De besitter all våpen. Bitch, jeg har ikke tid til dine privilegierte Disney World-problemer. Du la alt gå over hodet ditt som om det var sombrero. Ble lært å knytte lisser, mens de må knytte never. Bever, alle kidsa der som ikke overlever. De prøver å låse oss i ruter som om noe virker. Inn og ut av boksen, ruta minner mer om onde sirkler. Tenner på oss, vi går gjennom det som tannpirk og gnisser tenner. Nå når jeg ser vår nøytrale statsminister, hvor skal hjertet bo om vi stjeler vårt hjem? Hvordan skal arrene gro når åkrene våre er brent? Du kan ikke rense oss med flamme, for da blir det betent. Og likevel prøv å si at du er så konsekvent. Nei, det er hykleri i praksis. Styr og media taktisk, fremstilles praktisk. Verden er blitt maktsyk, sykt matt av at alle får klapper bravo. Se på statistikken, hvor mange er drept av Netanyahu. Men nei, sant, beklager, det er vi som er terrorister. Tenk på barna som vil sove der mens bakken rister. Blei det å være optimist, men hva er vitsen? Mister gnisten, selvlysten har blitt bristet. Alt visner, god damn. Hva skal vi gjøre med det? For noen ting og ingenting og fortsatt samme beskjed. Noen sang om våre strev begynner å bli klisjé. Men nei faen, det er fri, alle helt til frigjøring skjer. Facts, hvem tror du seieren er duket for, bror? Når de strøs alt i dine gater får vi kuler og blod. Vil du forklare urettferdig uten å bruke et ord? Så bare vis hva Israel har gjort på palestinsk jord. Ja, vi ber om fred og noen vil kalle det for kravstort. Vi blir grillet og vi er ikke engang på NAV, bror. Mindre prat, mer handel. Handling blir vårt slagord. Saken er kun biff når biff i saken er avgjort. Vi ber om fred og noen vil kalle det for kravstort. Vi blir grillet av, vi er ikke engang på NAV, bror. Mindre prat, mer handling blir vårt slagord. Saken er kun biff når biff i saken er avgjort. Ja. Ala ahdi, ala dini, ala ardi bitlagini. Ana lahli, ana fdihum. Ana dami falastini. Ana dami falastini. Du vet. You don't be working, baby. But I'm glad you're home.
big C made of bango. Oi, ja. Jeg forventet ikke det i det hele tatt. Jeg har jo ikke sett noen trailer fra den, eller liksom noen teaser. Så jeg bare hoppet rett i det. Jeg trodde det skulle være noe helt annet, men jeg likte den. Jeg likte viktig budskap, og så likte jeg likte flowen hans. Bra freestyle, snakker om Palestina og Israel. Jeg ikke så politisk engasjert, så jeg skal ikke si noe på det. Han vil at de skal fri Palestina, skjønner det. Han tok meg litt sånn, hva snakker de Palestina? Arabisk? Gjør de det? Ja, arabisk er det. Jeg tror kanskje han snakket litt arabisk, i hvert fall på slutten. Det var ganske chill en sang. Det var ganske gjennomtenkt freestyle, vil jeg si. Etter det jeg hører da. Det traff noe her, jeg vet ikke hvorfor. Dette var annerledes sang, mye annerledes enn det jeg pleier å høre på, men det funker det. Jeg likte den faktisk, jeg likte den. Folkens, takk for at du så på denne videoen. Gjerne legg inn en like, kommenter hva jeg skal gjøre i neste video. Jeg vurderer å faktisk ha kanskje en Q&A, fordi nå er det sikkert mange folk som abonnerer som ikke kjenner meg helt. Eller dere, selv om etter Q&A'en så betyr det ikke at du kjenner meg 100%, men da vet du litt mer om meg. Så si fra hvis det er en god idé, så har jeg det. Og gjerne fortsett å abonnere, del videoene mine, og fortsett å høre på musikken min. Hei, jeg er så rar. Som alltid. Yalla boys.